Byen vokser, og friluftsområdene skrumper inn. Er enda flere drabantbyer i vente? Skogsområdet Østmarka begrenses av Strømsveien i vest og nord og Enebakkveien i øst og sør. Over 200 000 mennesker sogner til dette friluftsområdet. Her kan de finne naturopplevelsene de søker. Jeg ser de driver og pakker bilen. Hvor skal de igjen? Vi skal til Torbakk. Nå er jo marka bare noen få meter vekk her. Hvorfor ikke inn i Østmarka? Jo, det er mye det også, men vi må ha litt avveksling. Ellers om året går det noe særlig marka da? Ja da, det gjør vi. Det er mye innover der. Hvor pleier det å gå? Vi går innover forbi Krystøysaga, rundt Nøklevann og Østmarksetra da. Ser du mye folk innover der? Nei, det er dårlig innover i skauen. Turfolket pleier å holde seg langs veien og langs veiene går sjelden og ute et skau. Noen er det som overnatter og sånn, altså, men turfolk er det ganske dårlig med. Pleier de å bruke Østmarka mye? Ja, vi bruker Østmarka jevnlig på hverdagene. Og spesielt da vi flyttet inn her for 17-18 år siden. Da var det ikke så mye bebyggelse bakover der. Og da hadde vi våre spesielle små stier vi gikk på. Hvor er det familien skal nå? Ja, vi skal ta en tur opp til Ulsrudvannet. Skal dit og så bade. Og de fruer synes de folk her oppe er flinke til å bruke Østmarka? Ja, jeg synes det. Ærlig talt synes det. Er mannen enig? Ja, vil se det. Det er veldig mye folk ute i marka. Alle tider på døgnet? Ja, jeg har vært ute klokken 4 om morgenen, og jeg har treffet nok så mange. Ja, sånn. Opp til 10-20 stykker. Og hva driver de med han her sagt? Ja, den trimmer. De trimmer, ja. Løper og hager og stikker på vei. Ute på orienteringstur, hvor har du vært i dag? Ja, jeg har vært litt innover på denne Oladilt-turen, hvor man da kommer litt inn på stier som man vanligvis ikke går på. Og der er vel tjukk med folk? Nei, det må jeg bare beklage. Det er det ikke. Det er alt for få som benytter seg av å gå på andre stier enn de store hovedstiene. Hva kan de komme inn til, tror du? Nei, jeg tror folk sier at nå skal vi gå den og den turen, uten å benytte hva skogen gir av muligheter til å oppleve mange forskjellige ting. Og skal man oppleve disse tingene, så må man gå utenfor allfarvei. Synes folk rotter seg sammen på hovedstiene nær parkeringsplassene? Ja, det kan man jo se med selvsyn. Det er bare å stikke ut der en søndag klokka 11-12 tiden, så ser man det, så kan man gå i 17. mai-tog innover. Tar du turen rundt Nøklevann til Sarabråten, fornemmer du noe av fortiden her inne i Østmarka. Hustuftene på Sarabråten bærer hemmeligheter fra svunne tider, særlig fra midten av 1800-tallet, da Thomas Heftig bygde flere hus på den gamle plassen og inviterte venner fra hovedstaden til sitt nye sommersted i skogen. Blant gjestene var diktere som Ibsen, Bjørnson og Vinje, maleren Hans Gude og fiolinisten Ole Bøll. Kongelige personer har også gjestet stedet og skrevet sin hilsen i gjesteboken. I dag kan Østmarktraverne oppleve Sarabråten-spillet, som er en historisk revy. Den starter med Henrik Wergeland og Vesle Brunnen, som var gjester her før Heftis tid. Her møter Vinje den tidløse haugkjæringa Sara. Karoline og Bjørnstjerne Bjørnson ankommer i stolskjæret. På Sarabråten vandret i sin tid Thomas Heftig med vennen Vinje.
og talte om å stifte en norsk turistforening. Ja, det var faktisk her ideen ble unnfanget. Vi møter også den frisinnede Amalie Skram og redaktør Friele i Morgenbladet, og en vital Susanna Ibsen. Det er ikke stort mer enn et skjærereir igjen av herlighetene, men utsikten over Nøklevann, den er den samme. I dag er Sarabråten et velkjent mål for turfolk. Oslo skogvesen har ryddet stiene fra heftig tid. En av dem kalles Dronningveien etter dronning Sofie av Sverige. En annen er oppkalt etter en glemt gjest, prinsen av Portugal. Elvåga har klang av gammel nordisk gudediktning. Her hadde de lumske jotnene sitt opphav. Som det står i Vavtrudnes mål, «Or elivågum stokk eiterdropar og voks til jøtunvart. Våre etter alle sitt opphav hev der, de har slaget alt for atalt.» En moderne skall har risset sine runer i skogvesenets spor på en av de mange rasteplassene. Det nye anlegget på Mariholte er skogvesenets største i Østmarka. Et vakkert og godt besøkt friluftsenter. I Rausjømarka har skiforeningen sitt rommelige overnattingssted Vangen. Her driver de nå villmarksskole året rundt. Høsten er høysesong for turgåere, men alle årstider har sin skjerm i marka. Sommer og vinter ferdes folk her for å hente styrke til kropp og sinn. Sommer. Det travleste badelivet i Østmarka utfolder seg her i Julsrudvannet ved Østmarksetra. Her blir vannet fort varmt, og det er badestrender for store og små som kommer i skarer på en god solskinnsdag. Vil du ha en fredelig kaffekos? Her i marka er det plass til alle. Det er muligheter til mange slags aktiviteter og opplevelser. Østensjøvannet strekker seg opp mot den sørlige delen av Østmarka. Her ligger et av de største grøntarealene i Oslo. Vannet og myrområdene omkring er internasjonalt kjent for sitt sjeldne og rike fugleliv. Slike fine idyller som her ved Hauktjern kan du oppdage mange av, hvis du følger de blåmerkede, eller umerkede, stiene. Og terrenget er for alle årganger av turfolk. I gode år er det mye bær å høste i skogen.
jeg plukke. Er det blåbær til deg? Ja. Masse. Stor og fin. Men i vår velstandstid står mengder av bær uplukket bare et steinkast fra boligblokkene. De blir stående og fryser ned ute, selv om nok noe havner i dypfryseren hjemme. De fleste skjenker ikke soppen en tanke, og det er synd, for Østmarka har meget å by på av denne delikatessen. Så er det tid for hjemtur, noen opplevelser rikere. Hva smaker vel bedre enn en kopp real skaukaffe? Det må være dukkerten før teltet reises. Noen overnatter i marka en sommernatt og trives med det. Østmarka har flere gode fiskevann som er tilgjengelige for alle, både for slukfiskeren og for den mer avanserte fluefisker. Jeg kommer ned til deg. Det er folk fra OAF, Oslomarkas fiskeadministrasjon, som hver høst setter ut yngel og sørger for fiskepleien i marka. En frivillig og ubetalt virksomhet som blir satt stor pris på. Ørretyngel settes også ut i enkelte bekker, etter at disse er renset for ugrasfisk. Så er det bare for fiskeren å vente til bjørka har fått musører og fisken biter. Vinterskogen har sin egen stemning. Ikke minst småfuglene setter sitt preg på den. Østmarka har mange kilometer med skiløyper, som Skiforeningen har ryddet og merket, og som skogvesenet brøyter og preparerer vinteren igjennom. Det er bare å komme seg ut og oppleve skigleden i dette varierte terrenget.
Den vesle plassen Skjellbreia var en gang hvile- og skjenkestue for plankekjørerne fra Rausjø bruk på deres vei til Kristiania. Nå har hundekjørerne inntatt plassen. Her går starten for årets store hundeløp. En vanlig skisøndag legger mange skiløpere turen over Nøklevann. Det er mange som benytter kveldene til en skitur. Østmarka har nærmere 3 mil med lysløyper, mer enn noen av de andre markene rundt Oslo. Her inne kan du også slumpe til og treffe på selveste skogkongen. Eller den treffer på deg. Og når skiforeningen melder 15 centimeter nysnø og silkeføre, ja, da blir søndagsturen den helt store opplevelsen. Mariholt er et av målene og møtestedene i marka. Her smaker det med en solbærtoddy, en buljong og en brødskive og en prat. Og folksomt er det her uken igjennom. Vangen ligger litt lenger inn i skogen og er det eneste overnattingsstedet i Østmarka. Stedet er også et fint mål for søndagsturen. På Vangen er det stasjonert hundespann. Det er godt å ha når uhellet er ute i løypa. Organisasjonene som driver førstehjelp i marka gjør en god og uegennyttig innsats. Pilkeren er tålmodig, og skiløperne misunner ham ikke det spor. De syns det er bedre å bevege hele seg i kulda. Men det er noe godt da, med abbor som krøller seg i steikepanna. Østmarkas betydning som rekreasjonssted for en stor del av Oslos befolkning kan vanskelig overvurderes. Her lærer vi å bli dus med naturen fra barnsben av. Her har alle årganger et sted å gå til alle årstider. Det kan være litt problematisk for enkelte til å begynne med, men det kommer seg med øvelse og alder. Det er viktig for vår trivsel å ha marka bak blokkene. Den må ikke ødelegges av for mange tekniske inngrep. Vi må verne om naturen vår og bevare den også for kommende generasjoner. Eller hva mener den kloke ugle? Helt enig.